Ja, president, jeg ønsker bare avslutningsvis å knytte noen kommentarer til et par av innleggene som har kommet knyttet til grensestenging og grensehindre. Jeg tror alle, både alle partiene i Stortinget og alle som på ulike måter ble berørt av grensestengninger som følge av pandemien, opplevde det som veldig krevende. Det var ikke noe noen hadde noe ønske om å gjøre, men det var jo først og fremst en konsekvens av særlig to ting. Det ene var at de nordiske landene faktisk valgte ulike strategier for sin pandemihåndtering. Det andre var at smittetallene i de nordiske landene også var veldig ulike. Og det var jo sånn at Sverige skilte seg ut med en annen strategi enn de andre nordiske landene, og også en annen smittesituasjon. Og jeg skal ikke nå si hva som var riktig og gal strategi. Mitt poeng er bare at det Stortinget også var veldig opptatt av, nemlig å begrense importsmitten, måtte jo nødvendigvis få noen konsekvenser. Og dette var jo dessverre noe som slo til over store deler av Europa og verden, ulike former for grensehindre vi gjerne skulle vært foruten. Og jeg har ingen problem med å forstå de utfordringene det medførte i grenseområdene, som jo også gjorde at regjeringen gjorde sitt til å forsøke å kompensere så godt som mulig for eksempel bortfall av arbeidsinntekt. Så, president, var jo dette også noe som ble en tematikk i flere av de bilaterale relasjonene i Norden, også fordi at Sverige og Finland hadde tilsvarende grensehindringer seg imellom. Og jeg kan fortelle at dette også var en viktig del av det jeg vil si var veldig gode diskusjoner mellom de nordiske utenriksministrene. Vi hadde videomøter minst en gang i uka i det pandemien stod på som verst, hvor vi også forsøkte å løse små og store spørsmål knyttet til dette. Så mitt poeng var absolutt ikke å forlenge debatten, men jeg tror det er greit å huske historien nå som pandemien er litt på avstand, og hvorfor det var nødvendig å gjennomføre de tiltakene som både vi og andre land gjennomførte, og at det altså var en konsekvens av både valg av ulik strategi for håndtering av pandemien, ulik smittesituasjon i de nordiske landene, og også det som Stortinget etter min oppfatning helt riktig var opptatt av, nemlig hva vi kunne gjøre for å begrense importsmitten og dermed unngå at vi ble mer sårbare enn nødvendig. Takk.